velkommen til deg, Alexander. Hjertelig takk. Hyggelig å ha deg, Kåre Magnus. Ja, og hyggelig at du kom. Du, nå må det være noen som lurer på hvorfor vi har tatt på oss finstasen. Det kan du bare svare på. Det tror jeg ingen lurer på, fordi det er jo klart vi feirer 17. mai. Det er klart vi gjør det. Og så er det sikkert noen igjen som lurer på. Det er jo ikke 17. mai i dag, det er jo 14. mai. Nei, men det er jo fordi at Fin Fredag sender jo ikke på mandager når det er 17. mai, så vi gjør det liksom litt på forskudd. Ja, vi rota til der litt. Ja, vi gjør det. Så vi gjør det godt igjen. Ja, ja. Men det blir en fest. Ja. Hva er det beste med 17. mai, Alexander? Is. Og varme. Vi håper at det blir en varm 17. mai. Og varm is. Nei, kald is. Kald is. Ja. Jeg kan love deg iskrem i dagens sending, og så skal vi også se på dette. Å nei! I Mia forbereder jentene seg på Havna Grand Prix. Og i musikkvideoduellen kan dere stemme på popprinsen Justin Bieber med Baby ved å sende en sms med FF mellomrom A til 1987. Eller Katy Perry med klassikeren Hot and Cold ved å sende en sms med FF mellomrom B til samme nummer 1987. Ja, to flotte musikkvideoer. Hvilken er din favoritt? Definitivt Katy Perry. Er det noen som ikke liker henne? Det kan ikke være det. Bra sang, flott dame. Enig. Jeg holder litt på den. Du, dagens ting. Den er min. Den er din, ja. Og den ser sånn ut. Vi må jo gi et lite hint, altså. Ja, det er ikke bare lite hint. Det er, jeg sier rett og slett hva det er. Si hva det er. Det er harpix, veldig morsomt navn. Som brukes til å smøre buen med, sånn at buen blir fastere. Men jeg brukte den til noe helt annet i fjor. Gjett hva? Ja. Hvis du vet hva dette er, så ringer du 815-21-101. Så kan denne harpixen bli din, og så får du en t-skjorte og noen andre ting i tillegg. Å ja, det visste jeg ikke, men det er kult. Ja, det får jeg. Supert, da legger vi bort denne en liten sekund her. Nå er det sikkert veldig mange som vet at det er klart straks for Eurovision i Norge. Og hvorfor det er i Norge, det skyldes deg og den sangen her. She's a fairy tale, yeah. Even though it hurts, 'cause I don't care if I lose my mind, I'm already cursed. Er det gøy å se igjen, eller? Jeg har så flink jeg er til å synge da. Du er kjempeflink til å synge, vet du. Men du, jeg må en gris. Nei. Det var kjempegøy, ja, okay, det var veldig fint. Du, jeg blir rød, jeg nå. Jeg blir kjemperød også. Du har fått utrolig mange spørsmål på våre hjemmesider. Så koselig. Til du skal komme. Og det er jeg som spør, hun heter Malin, og hun lurer på, er det gøy å synge Fairytale, eller blir du noen gang lei? Vet du hva? Greia er at jeg blir, noen gang så kan man si jeg blir litt lei, men så gir jeg alltid 100% likevel. Ja. Og du så nettopp på det klippet her, ikke sant? Ja. Der var jeg ikke lei, for å si det sånn. Du var ikke lei der. Og det var nesten litt for mye, synes jeg, når jeg ser på det nå. Det var litt mye, altså jeg så jo direkte sur ut. Så gøy hadde jeg det. Så nå når jeg er mye mer på å gi publikum det de fortjener, da. Ja, riktig. Så vil jeg nesten si at det er enda bedre. Ja. Ble du noe klok av det jeg sa? Jeg ble klok av det. Jeg vet ikke helt om jeg skjønte det selv. Jeg ble klok av det. Ja. Det er et spørsmål fra David. Han har begynt å spille fiolin. Og så lurer på, hvor mange år var du når du begynte å spille fiolin? Og bra, jeg har lyst til å bli like flink som deg. Ja. Jeg spilte fiolin helt fra jeg var 6 til jeg var 19. Ja. Så må man begynne litt tidlig. Ja, ja. Og så tok jeg opp fiolin igjen i Melodi Grand Prix, så kunne jeg bitte litt. Det er den ene greia jeg kan, faktisk. Ja. Du er ikke bare artist, men du har nettopp spilt i en film. Den heter Johan Barnevandreren. Hvordan var det å være skuespiller? Det var veldig gøy. Det som var morsomt var at jeg var med i to filmer samtidig, to releaser, Dragetreneren, hvor jeg hadde stemmen. Riktig. Men man kunne ikke se meg da.
Og så var det Johan, hvor jeg, man kunne se meg, ja. Men stemmen min var helt sånn gebrokken. Så man må liksom, for å få et helhetsinntrykk av meg, så må man se begge. Ja, ikke sant. Du, du har, ja, som jeg har sagt, vært i film, du er artist, og du er også god på å kysse. Se på dette. Oi. Bytter du fela di mot et kyss fra ekte prinsesse? Ja! Hvis, ja! Hvis du gjør han. Ja! Og det, jeg tenker på da, og her får vi en pølse, veldig bra. Og det jeg tenker på da er at nå er du her igjen, Alexander. Kvelden er fortsatt ung, alt kan skje. Det er Norge, altså, rødt, hvitt. Ikke sant? Ja. Mm. Så lurer jeg på, 7. mai tradisjoner. Du er opprinnelig fra Hviterussland. Mm. Hvordan er det med dine 17. mai-tradisjoner? Går det tog? Bærer du flagget? Tog. Vi spiser med mat i munnen. Mm. Snakker med mat i munnen. Men det gjør jo dere her også. Det gjør jeg også. Ja. Æsj. Og, neida, vi har faktisk ikke 17. mai i Hviterussland. Nei. Vi faktisk så hopper vi over at vi har 16. mai og så har vi 18. mai. Men ja. Vi har ikke 17. mai. Dere har ikke 17. mai. Det er liksom Norge enerett på. Ja. Mm. Men det vi har i Fin fredag, det er i hvert fall å gjette på tingen. Her står vi med harpiks og en pølse. Og det er ikke den dere får. Nei, dere får harpiksen hvis dere gjetter riktig. Fin fredag, Tuva! Hei, fin fredag! Fin fredag! Du virker som en glad jente! Ja. Ja. Og enda gladere kan du bli hvis du gjetter riktig. Du har 50 sekunder fra nå. Jeg tror du har brukt det som basine. Åh, du er kjempesøt. Stakkars deg, det er ikke riktig. Nei, fortsett. Du har brukt det i håret. Nei. Nei. Du brukte det på sengetøyet. Nei, beklager. Sengetøyet, fortsett. Oi, hun skulle høre det så søt ut. Men det var mye flotte forslag der. Parfyme og på sengetøyet. Var det Frida hun het? Hva sa du? Var det Frida hun het? Tuva. Tuva var det. Men nå får vi en ny jente som heter Vilde, hvis ikke tar helt feil. Pølsa, ja. Sånn. Fin fredag. Fin fredag. Hei, du. Var det Vilde? Ja. Ja, hei, Vilde. Det kan hende du greier etter riktig. Du har 50 sekunder fra nå. Du brukte den før du skulle i finalen i Melodi Grand Prix. Ja, hva brukte den til da? Du brukte den til å smøre på bagen. Nei! Sa jeg nesten, det var ikke nesten. Det var ikke nesten. Hun var flink, Vilde. Takk, takk, Vilde. Vi tar en ny innringer, ja, og han heter Petter. Tøft. Fin fredag. Jeg tror du har brukt den som skismøring. Du, Petter, du må starte. Nå kan du begynne. Du har brukt den som skismøring. Skismøring? Nei. Du går jo masse på skien, nei. Nesten. Du har brukt den som skosmøring. Hva sa du? Du har brukt den som skosmøring. Nei, ja! Ja, fortsett! Til hva da? Til hva da? Til hva da? Til å smøre sko. Hæ? Oi, det var noe skosmørende. Ja, vi nærmer oss, men det er ikke helt spot on. Det er ikke for å smøre skoene. Greia er at... Ikke si det. Jo, men det er jo, men det er greit at det er noen som kan si akkurat samme som han snakkars Petter. Det kan være, var altså. Nesten. Det var nesten Petter. Ja. Vi skal skytte oss videre. Vi skal se på Mia, og i dag så øver jentene igjen på konkurransen Hanna Grand Prix. De har bestemt seg for å vinne. Ja, hvis du vil se hvordan det går videre med gutta biff, gå inn på nrksuper.no/biff. Nå er jeg veldig spent. Nå er jeg kjempespent. Nå skal vi snakke med jente, og vet du hva hun heter? Hun heter Sol! Hei, Sol! Hei! Hallo? Hei, Sol! Hei! Hei! For et utrolig bra navn du har! Perfekt. Takk. Ja, du er en jente som smiler mye, det er jeg sikker på. Ok, du har 15 sekunder på jente fra nå! Som du skal på skoene dine. Ja, når da? Når du vant på MGP. Hvor da? I Moskva! Men du, Sol! Jeg synes den fortjente det. Ja, Sol, du var ikke helt nærme, sier de. Nei, vi må ta en til. Det er høyere makter som styrer over oss. Ok, greia er at... Hedvig! Vi må ta Hedvig. Ok, hei Hedvig, hør nå. Fin fredag! Hedvig, kjære deg, jeg liker deg veldig godt, og derfor gir jeg deg bittelite hint. Altså, jeg brukte denne under til å... Ok? Ok. Hedvig, du kan begynne å gjette nå.
Ok, de brukte den som å ta på de brukte den til å ta på skoene som at du ikke skulle gri. Ja! Veldig bra! Ja! Hedvig! Fantastisk, Hedvig. Du får selvfølgelig denne harpiksen i posten. Veldig bra. Og så får du en t-skjorte. Du kan bruke den til alt. Jeg kan bruke den på fiolinbunnen. Ja! Perfekt! Det er der den skal egentlig brukes. Mer og mer, Hedvig. Tusen takk. Du var veldig flink. Du får det i posten, og fin fredag. Ha det. Ha det. Ha det. Ha det! Jeg er glad på Hedvigs vegne. Ja, jeg også. Og nå gleder jeg meg, for nå skal vi åpne posten. Ja, det er tid for å åpne posten. Dere er jo fortsatt forferdelig flinke til å skrive inn forskjellige ting jeg skal gjøre. Denne oppgaven i dag kommer fra en jente som heter Silje, og hun sier som følger... Jeg vil at du skal se hva som skjer hvis man ryker strengene til Rybak. Og da, da tenker hun sikkert på altså, fiolinstrengene. Hvis jeg klipper over dem, hvor sint blir Rybak egentlig da? Jeg skal gi deg en sjanse, Rybak. Du skal få noen oppgaver. Svarer du riktig, beholder du strengene, svarer du feil, så er det rett da. Er du klar? Ok. Ok, ja. Vi spiller. Kan Rybak beholde strengene? Og da... Kommer vi inn her den, hvis du reiser deg. Skal vi bruke fela mi rett, fela sånn, di ja, jaha. Her. Her ser du. Dette her er syvende vers i Ja, vi elsker. Det mangler noen ord i denne teksten. Jeg vil at du skal fylle inn de ordene som mangler. Ok, skal vi se. Norske mann i hus og hytte, takk din rosa Rosa. Gud, selvfølgelig. Landet ville han beskytte. Det mørke. Fortsett. Æsj. Det mørkt så ut, er det ikke det? Jo, det er jeg ganske sikker på. Alt var fedrene har kjempet. Mødrene, å, hva er det mødrene? Mødrene har bakt, selvfølgelig. Mødrene har bakt, har selvfølgelig bakt. Har den herre stille... Hva er det man gjør stille? Prompet. Prompet? Nei, nei, prompet. Prøv prompet. Ja, prompet. Der er jeg faktisk litt usikker. Man gjør det stille. Da skal vi se, da kan du prompet, holde fella di. Prompet, så vi vant vår rett. Bakt og rett funker ikke helt. Da, det var feil. Rosa, der skulle det stått store. Der, æsj, der skulle det stå skjønt. Der, nei. Som det står bak, så skulle det stått grett. Nei. Og der som det står prompet, så skulle det stått lempet. Dermed, det siste var det. Nei. Dermed så får du nei, si søren. Ok, seriøst, det var ikke kult. Så, spørsmål to. Siden det er en tradisjon at du kysser programlederne, eller lederen, så skal du få kysse meg på kinnet, og det må være et ordentlig kyss. Ikke noe småttere, altså. Kom igjen. Ja, men, ellers så går strengen. Jeg er sikker på, det er kanskje navlestrengen du tenkte på, men den er røket. Ok, kyss. Greit. Nei, det var ikke bra nå, Kassa. Skal du klippe det en gang til? Ja, en gang til. Nå må du kysse ikke, ordentlig. Jeg trodde at jeg skulle kysse deg med tunga. Der. Og så, nå kan du prøve å spille Fairytale på de to strengene. Føre. Ok. Med den buen her? Ja, med den buen der. Det er ikke min. Ok. Det er gøy. Føre. For flate øre. Nei, det går veldig dårlig. Vi går over til noe som tror jeg funker bedre, nemlig kyssing. Ok. Ja, jeg det, sitter her. Bare sette det, Alexander. Dette funket dårlig. Det var veldig dårlig. Ja. Se deg ned. Vi er jo glad i kyssing her i Finfredag. Første spørsmål. Når var ditt første kyss, og hvor gammel var du? Det var... nå skal jeg prøve å huske. Det var nøtt eller sannhet, og lekte. Lekte? Ja. Da skulle jeg tungekysse med en hest. Med en hest? Ja. Så det, jeg måtte jo være mann da og ja, kysse hesten til. Ja. Men det var gøy på sett og vis. Så det første du har kysset, det var en hest. Veldig bra. Nå skjønner du, altså i den nye single som, heter, som du synger Oa, I'm in love with Moa. Singing Oa, I love you Moa.
Da vi Moa. Og da passer du veldig bra å få inn Moa. Moa, kom inn. Nei, men, der går du, Moa. Hei på deg, koselig. Det er jo fantastisk. Wow. Hei, Moa. Nå ble jeg litt sjalu. Ja. Og så får vi litt is. Ja, det er hyggelig, altså. Tusen takk. Oi, oi, det passer veldig bra når vi skal snakke om litt kyssing og sånn, og spise litt is. Moa. Ja. Alexander har laget en sang om deg. Hvordan føles det? Det føles veldig som en ære. Jeg må kanskje skrive en sang tilbake. Hun kan jo hvem som helst, så det er jo ti som heter Moa bare i nabolaget. Ja, jeg mener i Norge, det må jo være det mest kjente navnet. Jeg skjønner ikke at dere har funnet seg til meg egentlig. Det er ganske godt gjort. Mm. Men har dere, si fra hvis jeg er frekk, har dere kyssa? Nei, æsj. Er dere kjærester? Nei, æsj. Kommer dere, kunne dere blitt kjærester? Men hver gang jeg prøver da, ja, så tar den og dytter meg noe så sykt, ja, for det er skikkelig vondt. Så dytter du. Ja, ja. Det, ja. Men vi har, ja. Jeg har et spørsmål her, Alexander, som en som heter Tony vil ha svar på. Hvordan imponerer man en jente? Hvordan imponerer jeg deg? Åh, gureland. Må skrive sanger, rett og slett. Det er ikke veldig. Skrive sanger. Det har du gjort. Jeg har skrevet sånn 200 før den der som har sluppet ut. Gjerne hver dag får jeg en ny sang i posten. Ny sang? Ja. Men denne var finest. Takk. Jeg tror det. Det er kjempefint. Så det må jeg si, nå er det nok en del gutter der ute som får litt sånn, åh, er det det man må gjøre? Hver dag må jeg skrive en sang. Ja. Men er det lange sanger, altså er det sånn korte snutter, eller hva er dette sanger som... Pappa har faktisk også skrevet sang til deg. Ja, det ligger i familien. Åja? Oh, ja. Jeg får mye sanger fra familien Rybak. Men vi har leid hender da, så da har jeg kommet lenger enn pappa. Nei, nå, herregud. Ja, ok. Oi, se der. Ja, nå kommer det veldig flott han som viste av meg. Her kommer de med servietter. Moa, har du noen sånne 17. mai-tradisjoner? Jeg er egentlig elsker å gå i tog, virkelig. Så selv om jeg er russ, så skal jeg nok snike meg inn i barnetoget, for jeg har forferdelig lyst til å gå i tog. Jeg skal snike meg inn i barnetoget og rope fairytale. Fordi jeg vet at i fjor så spilte de den, men jeg vet ikke om det er sånn garantert i år. Så der skal jeg liksom tvinge alle til å spise. Jeg skjønner. Du, vi skal straks høre dere synge. Men aller først så skal vi få musikkvideo. Og den som vant, det var herr Bieber med, hva heter denne låta igjen? Baby heter låta. Bieber med Baby. Ja, det var ikke noe tvil om at det var baby. Det er faktisk enda en grunn til at vi ikke er kjæreste, for hun håper enda på at hun skal bli sammen med Justin Bieber. Dere skal straks få spille, men man kan ikke spille på to mage, så jeg tenkte at vi fikk sånn 17. mai-smoothie, som er liksom alt som har spist på 17. mai. Oi, der, jeg har nesten sånn at det kommet deg, gitt. Oi, jeg har gått ned, løp sånn her. Vi har pølse, vi har sprøstekt løk, vi har båtis og solo. Nå har jeg skjønt at du, Moa, du er vegetarianer, så den pølsen ødela litt da, så du får bli... Oi. Det blir jeg og Alexander som tar en liten sipp av denne gugga. Sånn her. Da er det fest! Ja, vi må bare ta oss en vinsmake litt. Da. En liten sipp. Oi, det smakte helt forferdelig. Det var himmelsk. Det var du som ikke er helt... Jeg trodde at dette var godt, men det var helt forferdelig. På 17. mai-smoothie. Ha en strålende kveld, og så skal vi få høre en låt. Jeg tror det er bedre enn forferdelig smuden. Do you hear me? I'm calling to you. Across the water, across the deep. Ocean under the open sky, oh my, oh baby, I'm trying. Boy, I hear you in my dreams. I feel you whisper across the sea. I keep you with me in my heart. You make it easier when life just starts. Lucky I'm in love with my best friend. Lucky I have been where I have been.
lucky to be coming home again. And so I'm sailing through the sea to an island where we'll meet. You'll hear the music fill the air. I put a flower in your hair. Though the breezes through the trees move so pretty, you're all I see. As the world keeps spinning round, you hold me right here, right now. Lucky I'm in love with my best friend. Lucky I have been where I have been. Lucky to be coming home again. Lucky we're in love in every way. Lucky to have stayed where we have stayed. Lucky to be coming home someday. Ooh. Ooh. Ha bra!